Oppgave 4. Adrian spiller PlayStation. En femtedel av spillene hans er strategispill. En fjerdedel av spillene hans er sportsspill. Resten av spillene hans er bilspill. Hvor mange prosent av spillene er bilspill? En femtedel av spillene hans er strategispill. En femtedel er det samme som 20%. En fjerdedel av spillene hans er sportsspill. En fjerdedel er lik 25%. Resten av spillene hans er da 100% minus 20% minus 25%. Da får vi 55%. 55% av spillene hans er bilspill. Oppgave B. Adrian har til sammen 40 spill. Hvor mange strategispill har han? En femtedel av spillene hans er strategispill. Altså er antallet strategispill 40 spill ganger en femtedel, som er lik 40 femtedeler. Som er lik 8. Han har 8 strategispill.